Hei der alle sammen. I denne episoden så tenkte jeg å fortelle dere et lite eventyr. Så jeg skal fortelle dere eventyret om Keiserens nye klær av H.C. Andersen. Så det var en gang en keiser som var keiser i et stort land. Så han hadde mange undersåtter. Han styrte over veldig mange folk. Men keiseren brukte ikke pengene han fikk inn på folk. Så når folk betalte skatt til keiseren, så brukte keiseren veldig mye penger på klær. For keiseren var veldig opptatt av klær. Han brukte all sin tid og alle pengene på fine klær. Så for eksempel veiene i riket var kjempedårlige på grunn av at keiseren brukte så mye penger på klær. Vel, en dag så kom det 2 vevere til keiseren. Og de 2 veverne sa at de kunne lage de mest fantastiske klærne han noen gang ville se. Og at disse klærne var så fantastiske at dumme folk ikke kunne se dem. Det var bare de intelligente, smarte folkene som kunne se disse klærne. Keiseren hadde aldri hørt om noen sånne klær, og han var veldig interessert. Så han sa at de kunne få et rom i slottet, der de kunne jobbe med klærne. Og veverne, de begynte å jobbe. Men keiseren var litt skeptisk til disse her klærne som ingen dumme folk kunne se. Så han sendte militærministeren for å sjekke hvordan det gikk med veverne når de jobbet med disse klærne. Så militærministeren gikk til veverne og så at de jobbet. Og ja, veverne de spant og de jobbet, men han kunne ikke se noe i veven. Han kunne ikke se noen tråder eller noe som helst. Han kunne egentlig ikke se at de holdt på å jobbe med noe. Han så bare 2 folk som holdt på å spinne på en tom vev. Men han tenkte at ja, det var jo dumt hvis det var slik at det var bare smarte folk som kunne se dette her plagget. Han måtte nok late som, ellers så kunne jo kanskje keiseren gi ham sparken. Det hadde han ikke råd til. Så han gikk tilbake til keiseren og fortalte om de helt fantastiske klærne som veverne holdt på å lage. Han hadde aldri sett noe så fint før. Keiseren var veldig fornøyd. Og det gikk dager, og det gikk uker. Og keiseren ville igjen sjekke at veverne hadde gjort framgang med disse her klærne som de holdt på å lage. Så han sendte finansministeren for å sjekke. Så finansministeren gikk til rommet der veverne jobbet. Men det var noe rart, for han kunne se at veverne jobbet og at de spant på veven. Men han så ingen tråder. Han så heller ingen klær som de holdt på å lage. Men han tenkte jo at hvis militærministeren hadde sett dette her, så kunne jo ikke han si at han ikke hadde sett noe som helst. Han kunne jo ikke framstå dummere enn militærministeren. Så finansministeren gikk tilbake til keiseren og fortalte om de helt fantastiske klærne som veverne holdt på å lage. Han hadde faktisk aldri sett noe lignende. Det var helt fantastisk. Og keiseren var veldig fornøyd. Og det gikk enda noen dager og enda noen uker. Og til slutt så hadde keiseren også lyst til å se klærne som veverne holdt på å lage. Så keiseren gikk til rommet der veverne jobbet. Men han kunne egentlig bare se 2 folk som spant på en tom vev. Han kunne ikke se noen tråder. Han kunne ikke se noen klær. Han kunne egentlig ikke se noe som helst. Men hvis både militærministeren og finansministeren, 2 av hans beste og smarteste ministre, hadde sett disse her fantastiske klærne, da måtte de jo være helt utrolig. Så keiseren lata som at han så disse her fantastiske klærne, og han begynte å snakke til veverne og skrytte av dem og sa at disse her klærne var de fineste klærne han noen gang hadde sett. Og så ble veverne endelig ferdige.
Det var på tide at keiseren prøvde klærne. Så keiseren kledde av seg klærne sine, og veverne hjalp ham å kle på seg de nye. Men han kunne egentlig ikke se at de tok på ham noe som helst. Han så at de holdt på og prøvde liksom å ta på ham noe, men han kjente ingenting, han følte ingenting, han kunne ikke se noe som helst. Men veverne sa at nei, det var helt naturlig at han ikke kjente noe som helst. Dette var et helt spesielt stoff som ikke veide noe som helst. Så dette var altså helt fantastiske klær. Og keiseren ville gjerne vise de fantastiske klærne han hadde på seg. Så han gikk ut i en prosesjon for å vise seg for bønder og vanlige folk. Så det var helt fullt i gatene. Alle ville se keiserens nye klær. Men da keiseren kom ut, så folk at han ikke hadde på seg noe som helst. Men de tenkte at keiseren visste nok best, og ministrene virket så fornøyde, så det måtte være noe de ikke forstod. Så de klappet og hyllet keiseren for sine fantastiske klær. Men blant folkene så var det en liten gutt, og han så veldig forvirret ut. Men gutten bare peka på keiseren og sa, men han er jo naken! Keiseren er naken! Og da forstod jo folk selvsagt det åpenbare. Keiseren gikk rundt omkring helt naken. Han hadde ikke på seg klær. Og da begynte alle å le. Ha, ha, ha. Se keiseren. Han er helt naken. Han har ikke på seg noe som helst. Vel, alle begynte å le, utenom keiseren selv. Og det var eventyret. Snipp, snapp, snute, så var eventyret ute. Ha det bra.